Helse Fonna er en stor arbeidsplass med over 3200 ansatte. Våre institusjoner er lokalisert i Haugesund, Odda og Kvinnherad og på øyene Stord og Karmøy. Flesteparten av de ansatte i Helse Fonna har helsefaglig utdanning og arbeider som for eksempel sykepleiere og leger. Men et sykehus er mye mer enn det. Det er stort, omfattende og avansert. Vi har også folk med annen type kompetanse. Det er grunnen til at du blant de ansatte i Helse Fonna også finner økonomer, jurister, renholdere og folk med teknisk utdanning. Hele døgnet skal vi drifte store bygninger med avansert infrastruktur, som vi trenger for å drive pasientbehandling. En drift som ikke må stoppe opp.